I dette radiostudioet så får jeg straks besøk av Aurora, som for 2 år tilbake slapp sitt debutalbum All My Demons Greeting Me As A Friend. Nå følger hun opp med nytt album. Den kommer litt sånn ut av det blå, og det høres aldeles nydelig ut. Vi skal høre mer om og fra denne plata, som blant annet har blitt spilt inn på en vingård i Frankrike. Det har jo skjedd utrolig mye med Aurora de siste par årene også. Hun har laget en fantastisk fin David Bowie-cover av Starman, som TV-serien Girls har benyttet. Hun har fått masse internasjonal skryt, turnert altså verden rundt, og samtidig klart å lage dette nye albumet Infections of a Different Kind, Step 1. Og når hun er på plass hos meg, så skal vi også dykke inn i hennes fantasi, for jeg tror den er ganske livlig. Vi skal sette oss i tidsmaskinen og reise tilbake i tid, og det er mye å glede seg til den neste halvtimen her på NRK P13. Aurora med Forgotten Love her på NRK P13, hentet fra det rykende ferske albumet Infections of a Different Kind, Step 1. Og Aurora, hjertelig velkommen hit. Takk. Husker du hvor du var da du skrev denne låta her, Forgotten Love? Jeg tror det var i Oslo da, faktisk. Kan det ha vært i fjor? Eller forfjor? Var det noe spesielt som skjedde når denne låta liksom kom til deg? Nei, det var faktisk ikke. Det var veldig kjedelig historie. Men det var ikke noe spesielt, faktisk. Men tittelen har jeg båret med meg ganske lenge. Siden en ganske sånn viktig hendelse i mitt liv. Så jeg har alltid visst at jeg skal skrive låten Beautiful Forgotten Love. Jeg visste bare ikke at han skulle bli så danseglad. Ikke sant? Ja, fordi det er egentlig litt trist også. Ja, men det er på en måte god trist. Det er hvor godt det er å gi slipp på noe trist. Ikke sant. Men du, hva slags, hvis jeg kan kalle det en slags reise, da, hva slags reise har du vært på, altså mentalt og fysisk og så videre, gjennom å jobbe med den plata her? Det var en veldig stor reise, faktisk. Jeg begynte å reise dagen etter jeg ga ut min første plate. Da var jeg i USA, tror jeg. Hva skjedde? Eller var jeg i England? Da var jeg på et hotellrom et eller annet sted. Og så var det ute, og så husker jeg gråt kjempemye. Jeg tror det var både av godt og vondt, og da var det på en måte ute av kroppen. Og så begynte jeg på det andre, med en gang. Og så har jeg har funnet ut faktisk på mine reiser, mer og mer hva jeg føler folk kanskje trenger i musikken min. Jeg prøver alltid å tenke litt sånn fremover. Hva kommer folk til å trenge om 1 år, kanskje? Når jeg gir ut denne sangen. Hvis det gir mening. Så jeg prøver å planlegge litt sånn hva jeg føler vi trenger litt i musikk. Så det var veldig sånn det var veldig annerledes reise enn på første albumet. Jeg visste veldig hva jeg skulle si. Det var veldig mye å si. Men det har endret seg veldig hvem jeg skriver til. Fordi på første platen så hadde jeg bare meg selv og de folkene jeg har møtt i mitt liv, som inspirerte meg til historien jeg fortalte på platen. Og det handler ganske mye om en slags indre prosess, med altså All My Demons Greeting Me As A Friend, eller det er lange titler. Så den er mye mer sånn om å se inn i deg selv, og bekjempe dine egne demoner, som jeg kaller det, litt sånn. For at det er så viktig. For du kan ikke gjøre noe før du på en måte har jobbet med deg selv. Og alle fortjener på en måte det. Og andre platen nå handler om steg 1 i den neste prosessen. Å bli en kriger for de andre. Ikke som ikke kan være det selv. Ja, fordi det er det som er krigerrollen på en måte. Å gå litt i bresjen og kjempe litt for de som trenger det. Ja, og nå har vi det så godt mange steder. For det er veldig mange som stiller altså, det er vanskelig å se, det er vanskelig å bry seg om alle på hele jorden. Det går jo ikke. Men så er jeg veldig inspirert av altså, det er veldig mange folk som vil andre så godt, og som offrer så mye for å gjøre det bedre for andre. Og så er det veldig interessant hvis man tenker på de kampene vi har kjempet ganske lenge, for eksempel med likestilling mellom damer og menn, eller rettigheter på en måte, til barn å bli tatt alvorlig, eller retten til alle for å på en måte spise, eller i politikken og måten ting har blitt gjort, så har vi på en måte kjempet disse krigene ganske lenge. Og så i mange land så har vi kommet ganske langt.
Og så det fint å på en måte minne oss på og huske litt på at det en grunn for at vi fortsatt går rundt med ordet feminist ganske sånn klart. Det jo fordi at det så mange steder der det ikke blitt så bra ennå. Så det jo stor grunn fortsatt til å fortsette på en måte krige for vår sak, for eksempel. Det bare et eksempel da, men sånn. Absolutt. Ja. Jeg synes det så bra at du går i bresjen og blir en liten kriger for alle som hører på deg også. Og vi skal høre litt mer fra plata di, titelsporet. Infections of a Different Kind. Du fikk velge ut en låt til fra plata di som du ville vi skulle spille. Og dette her jo en ganske sånn... Altså her det jo en pianoballade, vi ganske neppe, og det ganske avkledd og nydelig og naken og fint. Men hva liksom historien til denne låta her? Den skrev jeg. Det var da jeg forstod hva platen skulle handle om. Det var på en måte det som begynte hele prosessen. For i 2016, da begynte jeg sånn emosjonelt, men det begynte ikke sånn fysisk før i 2017, i januar. Men i 2016 så hadde jeg ganske langt, tungt år, sånn rent fysisk og emosjonelt egentlig, for at jeg jobbet alt for mye. Vi jobbet alt for mye, meg og mitt band, på tur og sånn. Så jeg var jo så mye syk og sykehus og så jeg var ganske sånn lurte på om det dette det innebærer å være artist for alltid. At det skal være så tungt på så mange på en måte, områder. Men så kom den låten. Jeg skrev den midt på natten faktisk, hjemme på Drange. Så sto jeg opp og så spilte jeg inn bare en sånn improvisasjonslåt, og det ble den låten. Så hørte jeg den neste morgen, og så tenkte jeg, nå vet jeg hva platen skal ha. Aurora med titelsporet fra hennes nyeste plate Infections of a Different Kind. En nydelig låt, og jeg har fortsatt Aurora i studio her i P13. Du sitter og tegner og skribler litt på en liten gul notatlapp. Har også tatt med deg noen fine røde høstblader inn i studio. Det rett og slett bare for å ta med seg det vakre med høsten rundt? Altså, ha det med deg? Ja. Jeg blir veldig glad av sånne ting. Sånne små ting. Altså det gøy å vite at det ene bladet her, det tok jeg imot før det landet på bakken. Så det har aldri vært på bakken før. Det sant? Dette det laveste det noen gang har vært i sitt liv. Det her. I min hånd. Så det var veldig magisk, vil du holde det? Ja, og nå holder jeg på det et fint, lite, nydelig rødt blad. Ja. Men det det er skikkelig fin rødfarge, så rik. Så du fanget det på vei inn hit? Ja. Men jeg synes det gir meg mye glede i å, jeg vet ikke, i å ta med meg sånne ting. Og treet har ikke bruk for det lenger nå. Jeg tenkte at det var greit at jeg tok det. Ikke sant? Men det sånn, ja, for du tar ofte med deg ting fra steder du på også, kanskje, eller? Ja, jeg liker å holde på ting. Jeg har gjort, nå det bare av en sånn ren sånn, at det gjør meg lykkelig grunn. Ofte så gjør det hvis jeg blir nervøs også, med å ha ting å ta på. Jeg har hatt mange TV-intervjuer der jeg har tatt med meg. Jeg har hatt liten stein i lommen, eller en isbit. Ja, isbit også, ja. Ja, det ble veldig mye rot. Han måtte holde den, for jeg ble kald. Og kan gjøre vondt i hendene. Men det hjelper veldig å ha ting å ta på da. Jeg litt sånn, biter negler, og litt sånn, jeg rolig. Men jeg har det litt i fingrene. Ja, det kan være godt å ha noe å holde litt på med, ja. Det veldig bra. Men fordi du har jo vært på en vingård i Frankrike og spilt inn dette albumet. For det et sør i Frankrike, det ikke det? Ja. Hva slags sted det? Og det også et sted du har tatt med deg noen ting hjemmefra? Ja, jeg har tatt med meg noen ting derfra. Ja, hva har du tatt med deg fra da? Jeg fant et insekt der. Jeg fant en møll i vinduskarmen. Det alltid der de ofte. Så jeg har en møll derfra. Og så har jeg med meg en champagnekork som vi poppet når vi gjorde den siste innspillingen. Den siste dagen. Ja. De tok oss veldig varmt imot, de folkene som var der. Og de hadde en hund, Paula, en katt med Ginger, og de var gift. Og så var det en kokk som het Marie, som lagde mat til oss hver dag. Så var det rødvin fra området, fra vingården der, som jeg hadde et lite glass hver kveld til middag. Og så var det så stor seng at jeg kunne sove både på langs og på tvers. Og det gjorde jeg, byttet om annenhver natt.
på å sove i de forskjellige retningene. Ikke For det er sant? ikke hver dag man kan det. Nei, og det jo egentlig litt deilig, for da våkner man opp med litt annet Ja. blikk hver morgen, ikke Det var sant? akkurat derfor jeg gjorde det, for å se på noe nytt. Jeg hadde en gekko på rommet, og den var ofte sammen, altså synkronisert med når jeg byttet, så var han ofte på den motsatte veggen. Det var veldig interessant. Det høres ut som en sånn, nesten sånn idyllisk sånn film å være på denne franske vingården og spille inn albumet, da. Var det? Ja. Jeg veldig sånn påvirket av det jeg føler når jeg lager noe, ifølge følelsen jeg har om det etterpå. Så det er veldig viktig for meg at jeg har det veldig godt, og at jeg føler meg veldig rolig. Jeg blir veldig fort distrahert av ting. Altså sånn, jeg blir veldig forstyrret av lyden av biler, eller sånn. Så det var veldig viktig for meg å dra til et sted som var så idyllisk og rolig. Og dette lå ganske landlig til, da vil jeg tro. Det var ikke mye bil og støy og sånn rundt der. Nei, vi måtte gå i 20 minutter til nærmeste butikk for å kjøpe sånn økologisk honning og litt peanøttsmør. Ja. Hvor lenge var du der da? En måned. 1 måned var prosessen med å spille inn, ja. Det et sted du kommer til å dra tilbake igjen og spille inn mer musikk, eller? Jeg tror det blir mitt faste sted. Herregud. Det høres utrolig idyllisk ut, Aurora, og nå skal vi hoppe videre i dette besøket her i Selskapssjuk, fordi jeg har gitt deg noen låtoppgaver, som på mange vis kommer til å gjøre at du som hører på P13 nå blir litt bedre kjent med Aurora. Vi skal starte tilbake i barndommen din, oppveksten din, vokste opp på Os, ikke sant? Ja. Sier man i utenfor Bergen, det vel rett utenfor? Os sånn cirka sånn 40 minutter utenfor Bergen, Ikke sant? ganske fort å kjøre. Og så bor jeg sånn 20 minutter utenfor Os igjen, i Lysefjorden. Nettopp. Og der vokste altså du opp, og jeg har bedt deg ta med litt sånn musikalsk minne fra barndommen din, og jeg skjønner at vi skal til en artist som også din mor hørte mye på. Var det sånn at ofte hun satt på musikk sånn høyt i stua hjemme, liksom? Ja, av og til. Og altså det gikk i 3 ting. Leonard Cohen og Enya og Anne Brun. Og det egentlig fortsatt på en måte de jeg hører ganske mye på. Hvis jeg hører på musikk. Men Anne Brun var veldig mye på. Og hun har gitt meg mye ro i mitt liv. Og ro kan jo være så godt å kunne få av musikk. Vi skal få litt ro i kroppen her og nå også, da. Med låta du har plukket ut, Temporary Dive. Nydelig fra Ane Brun, Temporary Dive. Aurora fortsatt min gjest her i Selskapssjuk på P13, og har sittet og vugga rolig fram og tilbake og hørt på denne låta her. Som du tok med som et lite minne fra barndommen. Dere hørte mye på Ane Brun hjemme, og har vært en litt sånn artist som har liksom gitt deg litt sånn ro. Og det jo alltid godt når artister har den effekten på oss. Og vi skal på en måte fortsette litt i samme gate nå, fordi vi skal grave litt videre ned i ditt musikalske DNA. Du nevnte jo noen artister som dere hørte mye på i stad, Leonard Cohen blant annet, og Anne Brun. Og Enya, ikke minst. Og Enya har jeg sett at du har nevnt flere ganger tidligere også som litt sånn viktig del av det vi kanskje kan kalle det musikalske arvestoffet ditt. Da. Hva det med liksom Enya som har fascinert deg sånn? Jeg vet ikke, jeg liker at det å gi meg veldig ro. Og jeg liker jeg veldig glad i kor, det har alltid vært siden jeg var liten. Min favoritt mannskor da. Sånn gregoriansk mannskor noe av det fineste jeg vet. Og Enya på en måte, jeg liker at hun bare alltid har laget det samme. Jeg liker at det bare hun, det veldig fin sånn, jeg veldig glad i fantasybøker. Og Enya har alltid hatt i bakgrunnen når jeg leste Harry Potter og Ringenes Herre. Ikke sant? Så hun mitt soundtrack til fantasiens verden. Ja, for det jeg skulle til å si at det det som liksom trigges hos meg også. Jeg jo veldig glad, har jo også vokst opp med mye Enya hjemme, og veldig glad i fantasy. Så det var liksom akkurat det jeg så for meg nå, så det sånn, enten man, om man inne i Alve, altså i Riverdale, hva heter det? Riverdale, ja. Yes, der hvor de bor, og man ser for seg de går rundt, og man har Enya i bakgrunnen, eller hva det så det en sånn fantasiverden som herlig, og som åpner seg opp, på en måte. Ja, veldig sånn flukt. Det veldig fint. Og så har du også tatt med deg en låt til som også kan plukkes ut da, fra ditt DNA her. Sinead O'Connor, hva liksom ditt forhold til henne? Jeg har ikke visst om hun så lenge, faktisk. Jeg har nok visst om hun før jeg visste, altså sånn, jeg har hørt
Jeg vet hvordan hun har hørtes ut. Men jeg tok ganske mange år før jeg visste hvordan hun så ut. Og det husker jeg at jeg synes det var veldig tilfredsstillende. Hun er veldig vakker. På en veldig sånn uforfengelig måte. Og det synes jeg er veldig nydelig. Men jeg har bare hørt på ett album da, og det er det albumet I Do Not Want What I Haven't Got. Og jeg vet ikke når det blir gitt ut, men det er mørkt på coveret. Og jeg husker jeg tenkte at det så veldig fint ut. Og så liker jeg å tenke på at hvis hun henger opp ned, så er det på en måte bare fjeset som vil vise at hun henger opp ned. Av en grunn så har det vært veldig betryggende for meg å tenke på. Jeg vet ikke hvorfor jeg har hengt meg opp i det, men det har jeg tenkt veldig mye på. Men den musikken liker jeg veldig godt. Jeg er veldig glad i på en måte strykere. Det er jo helt nydelig. Det er jo noe av det fineste vi har på denne jord, utenom gregorianske mannekor. Ikke sant? Og barnelatter. Så jeg er veldig glad i strykere. Og så liker jeg vet ikke hva jeg liker med det, men det er deilig, kanskje det. Og noen av de elementene som du har nevnt nå også, vi hører i hvert fall noe av det på den nye plata di, for det er jo både kor der, og det er jo strykere, det er også harpe, det er masse sånne fine lyder som du har tatt med inn i det universet også. Men vi skal høre litt Sinead O'Connor da. Dette her er I Am Stretched on Your Grave på NRK P13. Aurora blir med videre også. Sinead O'Connor, I Am Stretched on Your Grave hører du her på P13 i Selskapssjuk, hvor Aurora fortsatt er min gjest i dag. Og det er så gøy, for jeg føler at nå får vi på en måte fylt ut så mye av deg. Altså vi får høre musikken din, vi får høre litt av ditt musikalske DNA. Vi skjønner jo denne fascinasjonen for fantasy, blant annet også. Og det er jo interessant, fordi er det sånn at når du er ute på turné, for du er jo utrolig mye ute og reiser, er det sånn at det å for eksempel ha med seg en fantasybok gjør at du føler deg litt som at du har med deg noe konstant, eller noe som er litt hjemme på en måte? Noe trygt? Ja. Det er en kjempetrygghet. Jeg har faktisk, det er nesten et problem. Jeg klarer ikke å gå ut av huset uten en bok. Til og med når jeg skal handle, så tar jeg med ryggsekk med bok. I tilfelle jeg trenger det. Ikke sant? Men betyr det, er det en bok oppi sekken din i dag? Ja, det er alltid en bok i sekken. Her er en rød fin skinnsekk, og der ligger det en bok. Der ligger det en bok. Er det lov å spørre hvilke bok det er som ligger oppi der? Dette er Fire Study. Aha. Jeg har lest veldig mange bra fantasybøker. Veldig, veldig, veldig mange. Og så bestemte meg i fjor for å finne mange bøker med litt sånn kule kvinnelige hovedroller, fordi at det er ikke alltid jeg finner helt sånn tilfredsstillende roller som er på en måte badass nok. Så jeg bestemte meg før jeg på en måte skulle begynne å klage på det og prøve å finne det. Og så det finnes jo kjempebra bøker der ute. Og det her er en serie av, jeg tror det er 6 bøker. Og det her er nummer 3. Og det handler ikke om en dame som på en måte som drepte noen. Og så skal hun bli hengt i fengsel. Det er kjempelenge siden. Men så er det noe med denne damen. Med denne unge kvinnen. Og så er det gøy, for hun er ikke sånn 12 eller 16. Hun er 25. Så det er litt deilig. Hun er som en litt voksen da. Så det er veldig gøy. Og så klarer hun alt. Så er hun tøff. Ikke sant? Og det er veldig tydelig. En tøff hovedrolle i den boka. Aurora, det er jo litt sånn, jeg får inntrykk av at du har en veldig sånn velutviklet fantasi, og liker å leve litt inne i fantasiverdenen også. Og så tenker jeg kanskje da neste oppgave ut, som er altså du får lov til å ta Selskapssjuks tidsmaskin. Den er jo egentlig litt basert på at man kan se for seg at man reiser da tilbake i tid. Og vi skal jo nå ganske langt tilbake i tid, faktisk. For du har lyst til å reise helt tilbake til typ 40-tallet. Ja. Fortell, hvorfor er det dit du har lyst til å reise med oss nå? For jeg tror hvis jeg skulle møtt en artist som har gått bort, så hadde det vært Edith Piaf. Jeg hadde reist til Frankrike. Jeg hadde i 40-tallet. Og så hadde jeg bare ser for meg at det hadde vært ganske fabuløst og hatt en aften med Edith Piaf. Kanskje vi hadde drukket litt champagne med jordbær i. Og kanskje vi hadde hatt på oss tøfler med lik farge. Jeg tror sånn
mørkerød. Ja. Hadde kledd oss begge veldig godt. Og jeg jo på en måte en liten fugl, og hun var jo den lille spurv, som navnet betyr. Jeg tror det hadde vært et fint møte. Det jo trist å høre om, altså hun hadde en lang historie, den kvinnen. Men jeg glad i alle andre som også har følelsene litt ut på huden. Ikke sant? Så dette kunne etter all sannsynlighet blitt et ganske fint, personlig og nært møte mellom dere to. Vi nå på 40-tallet, Edith Piaf og Aurora. La vie en rose. Når man lukker øya nå, så det litt fint å se for seg Edith Piaf sammen med Aurora i denne tidsmaskinen. Sitter og nipper til et lite glass med champagne. Kanskje en liten jordbær oppi og noen like røde tøfler på beina. Det var en nydelig låt. Det har vært så fint å være på denne lille musikalske reisa sammen med deg, Aurora. Og vi skal runde det hele av nå og hylle dagen vi inne i, lørdagen. Du glad i å danse? Veldig. Jeg føler meg av og til litt mer som meg selv når jeg danser. Jeg føler meg mye mer naturlig og avslappet. Så ganske ofte så danser du, eller? Jeg danser veldig ofte, spesielt når jeg litt ukomfortabel, for da slapper jeg veldig av i køer og på butikker og sånne ting. Jeg elsker å danse. Det det beste jeg vet. Kanskje derfor du også likte litt godt at den siste låtoppgaven du har fått av meg i dag å ta med en god låt å danse til. Fortell litt, fordi denne låta her ikke en låt som jeg har noe forhold til fra før, men hvem det vi skal høre, og hva det du liker med denne låta her? Vi skal høre en låt som heter Coconut. Den veldig vakker, synes jeg. Og han sånn, en sånn type sånn seig låt, der man danser man danser med på en måte en slags sånn gammel menneskekultur i kroppen. Han veldig sånn myk. Du må liksom, akkurat som at du inne i en kopp med honning. Så må du bevege deg sakte. Og så tror jeg du kommer til å danse med et smil. Og dette her var et nydelig bilde. Vi bare setter den på oss, så kan vi få dansefølelsen i gang. Tusen hjertelig takk for at du kom hit i dag, og lykke til med alt du har foran deg. Takk. Både hektisk turnéliv og ikke minst del 2 av din andre plate, som etter hvert kommer til å komme, kanskje like plutselig som denne aller nyeste nå kom. Ja. Ha en fin lørdag videre da.